Altså, vi kommer ikke til å bruke 10 år. Det gjør vi ikke. Men nå tar vi på oss turklærene, og så pakker vi ryggsekken, og så går vi da. Til det ikke mer kvikklunch igjen, og til vi fornøyd, tenker jeg. Nei, nå står han og hører på plata vår. Det første som skjer, kommer inn døra. Det helt sykt. Ja, jeg synes lyden på denne plata meget, meget bra. Det vil jeg si. Du merker det meste med en gang du setter den på, at det en god produksjon. Da tror jeg vi starter første plata her. Så trykker vi på. Så kjører vi en uten label, og så kjører vi den rett etterpå med. Bare for å se at alt stemmer. Og så blir du litt sånn ekstravagant, arrogant å gjøre trippelalbum. Ja. Spesielt for et prosjekt som dette her, som egentlig ikke har så veldig mange lyttere. Det er en ganske ubeskrivelig følelse. Spesielt når man kommer ned og faktisk få se at det skjer. At det kommer en klump med PVC, og så trykkes label på. Og så 30 sekunder etterpå så kommer det ferdig eksemplar av noe som man har jobbet med over lang, lang tid. Ny plateinnspilling. Hvordan blir det? Det er veldig fin bobler å være i. Kjapt inn I boblen og så ut igjen I hverdagslivet og annen jobb, og så inn igjen I boblen. Ja. For meg som har suttet med materiale over lengre tid, så det altså på en måte frie det, og så begynner at de andre skal snuse på det og legge sin del inn I det. Altså det blir jo på en måte som at jeg bare river ned murene, sånn at de får lov til å være med. Jeg spent selv, veldig spent. I korte trekk så handler plata om to ting som henger I hverandre. Og det ene mitt eget møte med en sykdom som har utviklet seg og stadfestet seg I kroppen min, som blitt diagnostisert med fibromyalgi. Et sånt smertesyndrom som udefinerbart. Og mitt møte med det, og liksom, å lære seg å leve med det og anerkjenne at hverdagen ikke det samme. Og I det forløpet så mister jeg en nær venn til selvdrap, hvor jeg må møte denne sorgen allerede som på en måte en person med tap av krefter, veldig sliten og egentlig har nok med meg selv. Wandering in silent motion. Når jeg hører demoene til denne plata, så var det vanskelig, for jeg tenkte, åh, søren, skal det inn I dag? Den delen av livet vårt og, liksom, skal alt, for hverdagen var sånn, alt var sånn, og så skulle det liksom inn I musikken vår og, sant? Og da var det en sånn, ja, da var det vanskelig å akseptere det, en periode. Det må være enormt vanskelig, og kanskje spesielt da for Inger, fordi at hun lever med meg hver eneste dag. Det gir hun et annet perspektiv på noe som hun allerede lever. Kanskje det blir mer konkret, kanskje det blir mer abstrakt. Men allikevel så spiller du inn på hennes emosjonelle liv også. Og det jo hun som på en måte har det mest ekspressive instrumenter, altså det der ordene og stemmen kommer inn I bildet. Åh, bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, sip. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, sip. Men jeg er glad for det da, samtidig. Jeg er veldig glad for at Ian har dette verktøyet,
og at ego kan være et verktøy for han til å jobbe seg gjennom dette, og at det blir en måte for meg også å jobbe seg gjennom det på. Dette vanskelig. Men bra. Fornøyd. Det blir jo først og fremst enormt ydmyk og takknemlig for at alle fire på en måte var villige til å gå gjennom hele prosjektet. Det jeg sitter og listen to. Foreløpig så ser jeg på disse sångene som egne små vise popsånger og sånn, men så vet jeg at Ian har tanker om mer sånn helhetlig konsept da. Altså hvordan man til syvende og sist skal sette det sammen er jo mye lengre diskusjon enn akkurat i dag. Navnet på plata stammer fra, eller kommer fra hvor Kristoff da er gravlagt, og han ligger i et sånt mausolé på en gravlund i Paris, hvor de kjente personlighetene ligger, sånn som Jim Morrison og Chopin. Og det stedet hvor urna hans er satt inn, har nummeret 8504. Så det er på en måte hans sitt hvilested, 8504. Siste vegene så har jeg fått gjort meg opp et solidt inntrykk, og det er veldig mye bra materiale, så jeg er egentlig klar for å, eller veldig klar for å komme i gang. Det jeg har hørt virker veldig interessant, spennende og god utgangspunkt for å gjøre noe videre. Det er gøy å ha de diskusjonene, det er gøy å prøve ut ting, og det er gøy å jobbe fram noe i lag. Jeg hadde 24 skisser som jeg visste måtte med på en eller annen måte, eller det var vel 26 i starten. Så var det to som ble gått vekk, og da nesten sånn, altså disse kapitlene må inneholde dette og dette og dette og dette. Og utifra flere bøker, sant, og flere tekstskisser, så kom historien og det jeg ville fortelle glidende, og demoen ble til. Og så ble alt det lastet opp i en dropbox, og utifra der så kunne man egentlig bare gå inn og plukke og velge hvem som ville produsere hva? Veldig fornøyd med sånn som sluttproduktet har blitt. Og jeg må ta høyde for at det er faktisk 5 produsenter som har vært inne. Med 3 interne i bandet, altså Jonas, Ian og meg. Og så har også Anders Lagerfors og Nils Thor Hauge, tidligere samarbeidskollega, holdt det på å si, produsert hver sin låt. Og det har du igjen til å komme tilbake med at Inger er så kruttsterk identitet i bandet at den kan faktisk gjøre sånne ting uten å være for bekymret for at det spriger for mye musikalsk. For hun binder det så veldig til sammen. Wash the blood. Jeg er veldig fornøyd med resultatet sånn produksjonsmessig. Jeg synes både Ian og Frode og Jonas og Anders og Nils, altså jeg får jo følge utviklingen deres også da. Så jeg er veldig fornøyd med den jobben jeg har gjort. Jeg er egentlig ganske fornøyd med å kunne få være med på det. Selv om det er de som produserer, så er vi jo, vi samarbeider jo godt for det. Ufattelig kunst dette her. Ufattelig! Og så får jeg helt frie tøyler. Altså, det er ingenting som er ulovlig. Som igjen er ganske motiverende i seg selv. Og så er det noe med å få en idé, og så forfylle den. Det er veldig deilig å være i så gode hender, da. For det er jo det jeg er. Det er jo ikke jeg som skaper rammene. Jeg er bare midt inne der og gjør mye greier. Men tror du ikke de er glad for å ha deg der også? Håper da. De må jo sparke meg hvis ikke. Angående produksjonen, så skal Jonas produsere den første biten. Det er første låta Fire. Jeg gleder meg dødsmye til at du skal gjøre dette, Jonas. Ja, det blir spennende. Det blir veldig kjekt. Jeg skal produsere 2 låter i første omgang. Frem til å prøve å være ferdig innen mai. We do what
reflection. A shades protect our soul. Få ting litt under huden og sånn, så blir det gøy. Det jo ikke sånn at en ikke vet hva ting går I, men mener litt mer. Når jeg først slipper det på den måten, så tenker jeg at respekten overfor hans innfallsvinkel, hva han hører I teksten og hva han mener at liksom skal underbygges og sånn, det må jeg bare være åpen for, tenker jeg. Jeg har alt skrevet om tekstene på låtene. Og det der, ja, ok. Så det går litt I den der, da, og så... Skal vi synge på norsk? Det gøy! Men det ligger jo en base der. Altså, han har jo noe han skal forholde seg til. Det jo spennende. Det veldig spennende. Det gøy. Låtene har jo en utvikling hele tiden, ifra den demoen som ligger til grunn, som ideen I utgangspunktet, så skjer det jo veldig mye, og det jo fascinerende hvor lite som skal til for at du hele syntrykket til en låt endrer seg. Da. Vi hadde gjort en plate med Menud, det som skulle bli andre plate av vår. Så gjorde vi en produksjon først, som vi kalte for Struggle in Stereo. Og den ville ikke det franske plateselskapet vårt ha. Og da hadde manageren vår nede I Frankrike nettopp jobbet med Christophe på et annet prosjekt. Så hun mente at det var en god match å sende han opp til Norge. Så da kom han opp og opplevde oss på en konsert, fikk alle demoene våre. Og så møtte vi han I Kristiansand. Så var vi et studio der, I først 3 uker pre-prod, og så hadde vi 3 uker studio, så vi var 6 uker sammen. Og da studerte jeg egentlig på et annet sted I landet, men jeg var hjemme I Kristiansand kun for det. Så når de andre I Nud på en måte hadde sine forpliktelser å ta vare på ettermiddag og kveld når de ikke var I studio, så hang jeg sammen med Christophe hver eneste dag I 6 uker. Og så hadde vi en uke fri, og så fløy jeg ned til han I Paris og ferdigstilte alle audioen, og så dro vi 14 dager til Schweiz og miksa plata. Så vi hadde en sånn veldig sånn intensiv periode der. Og det var vel tilbake igjen I 2006-2007. Kan dere sette på denne fire-fire-saken? Fire, fire! Her har vi begynt med refrenger da. Det var ikke den opprinnelige skissen. Jeg hadde ikke refrenger først. Så vi snur litt på den. Jo, forløpig går det fint. Det har vært mest diskusjon og litt sånn prøving og feiling I forhold til hvordan låtene skal være og sånt. Vi skal jobbe litt med uttrykket da. Hvor mye trykk jeg skal legge på, eller hvor sart det skal være, eller hvor aggressivt det skal være. Ja. Så vi ikke helt I boks med å finne det uttrykket enda. Det kan jo hende at han litt mer opps på hva han mener, og man føler at den ideen du har henger godt ihop med det uttrykket som han ønsker at låten skal ha, eller altså, hvordan var musikken tenkt I utgangspunktet da? Så jeg tenker jo litt på sånne ting, men samtidig når du I settingen, og hvis du I en flow, så må du jo bare gå med det, tenker jeg, og... Ja, altså det jo utfordrende å jobbe med disse tekstene, den følelsen og stemningen, sier det. Og det I seg selv egentlig ganske motiverende. Når en får en idé som en spiller av I hovedet mange ganger, en må jobbe rundt den mange ganger for å prøve å klare å sette seg inn I om den gjenspeiler den følelsen som teksten har. The scripts for the lyrics on this record. Usually I use one book, but this time I had to use 3 books. Det jo veldig kjekt å bruke musikken til å formidle følelser og sinnsstemninger og sånt. Det et godt medium for det. Like a cannon pierce the air in a fight. Yes. So I would like to hear like cannons pierce the air, yeah. Or like a cannon pierces the air.
Hvis du har skrevet en setning som du synes veldig poetisk, og så får du beskjed fra Garrett, it doesn't make sense. Ja. Hva tenker du da? Nei, det føles veldig vondt, men føles veldig riktig at vi forandrer det. Tekstene jo veldig ekstremt metaforiske. Det ikke mange som skriver så metaforisk, synes jeg. Altså, ting betyr ofte veldig flerne, eller veldig mange ting. Altså, en setning kan bety veldig mange ting. Yeah, I get what you mean. Yeah, yeah. It just doesn't, it sounds a bit... Does it sound cheesy? It sounds clumsy. Clumsy. So we like, have to rewrite it. Selv om mye av det blir omskrevet til metaforer, så ligger det jo enormt nærme for meg når jeg leser tekstene, når jeg hører ting framført, og når de andre i ensemble kommer med sine inputs og gjør sine melodiske ting. Og, at man føler en sånn her kraftig sånn samarbeid for å fortelle den historien som ligger til grunn for hele albumet. And it's demo vocals. Okay? Okay! We go. You live, you learn. Call me to the center. I just had a rough night. I was hoping for you. Yeah. Just slept bad. Så nå er jeg bare lettet. Så den emosjonen jeg hadde i stad, når jeg får på poklen, liksom, den er lettet fullstendig. Nå er det bare fint. Så jeg går med en høy smerte i kroppen hele tiden. En veldig vond smerte som går utover både fysikk og det mentale, fordi at man blir så enormt sliten. Så det er sterke altså musklerne mine er veldig sånn anspent. Og det å ha penn og papir, og det å ha muligheten og kunnskapen til å gjøre et prosjekt som dette her, og at mulighetene ligger til rette, altså det har vært alfa og omega for meg. For det kunne gått så galt hvis jeg hadde valgt å gi opp. Nå skal vi legge fyllgitar på tu. Blir det sånn som du forestilte deg? Nei. Du blir bedre. Det er spennende, altså. Ja. Guide me to the Kristoff var en veldig fokusert type. Han var veldig tydelig når det kom til musikk og hvordan han ville at sound skulle være og hvordan man skulle låte. Og han var en sånn feinschmecker på hvordan ting skulle sitte sammen og hvilke lyder og hvordan de skulle prosesseres og lages. Veldig artig liksom, hvordan den ene låten var en sånn kraftpakke av gruv, mens den andre var sånn Det er noe som er godt, det er jo hva trenger låten, hva sier låten. Ikke sant? Ja, altså, det er jo ganske forskjellig sound da, men det henger jo godt i sammen egentlig, og sånn inn i Goldlog sound generelt, så er det jo... Visst gjør det. Det som er greia med de to trommelsene da, er at det er egentlig to gruver som spiller litt mot hverandre og på hverandre. Så det, jeg tror det kan bli et spennende samspill der. Det er tenkt at Tara skal gjøre begge to, og så skal Martin ha noe pålegg
Eller, altså at han også skal spille på den Fire-låten. Altså, instrumentalister tenker forskjellig utifra hva instrumenten spiller og sånt også. Så høre, det blir kjekt å høre de ideene som de har og hva de tenker at låten trenger. Se, det som var kjekkest med denne platen, og egentlig Goldlog sine tre siste plater, er definitivt å reise til Sverige og være i Nacksving-studio hos Anders og Isak. Det er en helt spesiell opplevelse, for at du føler det er veldig tidløst, eller sånn døgntidløst. Altså du går ned, eller inn, jeg sier ned, for det virker som kjeller, selv om det er en blokk. Så kommer du inn i et opptaksrom, og, unnskyld, et kontrollrom, og så går du videre inn i noen opptaksrom, så det er ikke vindu. Så om du er der på en søndag formiddag, eller om du er der på en natt på onsdag, eller hva tid du måtte være, så får du den samme følelsen. Og for min del så har det vært en god ting, for at det setter meg med en gang i sånn type go-log-modus. Du må nesten på en måte være inne for å kjenne liksom, hvordan ting er. Dette er den gamle bymuren i Göteborg, så dette er veståpninga, tror jeg. Prosessen vår er gjerne at vi spiller inn en rekke låter, og gjør demoer av de først, og så gjør vi preproduksjoner, og så går vi inn i produksjon, og så spiller vi inn alle tingene som vi trenger hjemme. Pandemien har jo gjort det sånn at av og til så er det jo at vi gjør noen trackinger hos meg, og så kommer basslinja fra Frode som sitter hjemme i sitt studio, og Jonas leverer noe fra sitt studio, og så blir det samkjørt. Og så ender alt oppi ned hos Anders, nede i Nacksving. Og Nacksving er på en måte som vårt andre hjem når vi snakker om Goldlog, for det er der vi mikser alle tingene, det er der vi master alle tingene. Dette er et kongelig flygel. Og her er det originalt fra 1600-tallet. Så man står på en måte i historien, rett og slett. Og ufattelig flinke folk. Det er og hippeste analoge utstyret, hippeste digitale. Altså du får på en måte alt du trenger, og mer til. Fire, fire. Like flames provide shelter from the night. Hvordan er det å jobbe med Goldlog? Det er kjempekul. Kjempegreit, er det? Det er alltid kul med de her prosjektene. Det er kul nå å høre hva som har skjedd når Jonas produserer. Og det blir veldig tufft når man går det hele veien ut. Og ikke for mye kompromiss, det bruker ikke bli bra. Utan låt en produsent få gjøre det. Gjøre sin grej på det, liksom. Mixing, det handler om å få ting nå der de skal være, alle instrumentene på en måte skal passe inn med hverandre. For nå låter trommene allerede steinbra. Men så må jeg bare liksom tenke, for det skal et slagverk til på, og så skal bassen inn, og så, ikke sant? Det er mye det skal være plass til. Det er 99% kjærlighet i det, og så er det 1% med matematikk. Bare one-liner da. Det finnes to trommeslagere på låta, og det ene trommesettet, det skal bli til en organisk loop. Er det vanskelig for deg å forstå hva de er ute etter? Nei, ikke alls. Kom, puff, puff, puff. Ok, da gjør vi det. Mm. Så jeg forstår definitivt hva de er ute etter. Ja. Det skal høres knust og... Just det. Men nu måste jag hela tiden också tänka på att det är Jonas och Ian som ska bestämma hur mycket vi ska pusha det. Det må låta panser. Vi kommer skicka signal från mixerbordet, från mixerpulten till bandspelaren. Och så ska vi trycka det så att tejpen egentligen inte klarar av att hantera informationen. Så att det får ett lite sån skittnare uttryck. Digitalt finns det inget sätt att få det att låta som det låter på de här. Ännu. Det är estetisk nytelse, bara se fan. Vi ska ta de deilige trommeopptakene som nettopp kom ut av A80, og så skal det inn i det filtret her for å skape bevegelse i frekvensene i det trommespåret. Det som jeg hjelper til med i dette prosjektet er at jeg, hva skal man si, jeg får teknikken å fungere. For jeg er jo helt enig at dette her, altså det er jo å pushe det ganske langt, liksom. Ja. Jeg føler det blir litt for mye, altså. Ja, man må gå etter følelsen. Det er jo veldig kjekt å være i et sånt studio,
veldig inspirerende. Masse flott utstyr. Flinke folk. Lydbildet man lytter til er ikke forfalsket på noen måte, og det er veldig transparent. Så det gir man muligheten til å jobbe ekstremt detaljert med hver pittelille frekvensdel av hvert enkelt instrument når du setter sammen miksen. Jeg opplever at vi er på virkelig rett vei, men det er Jonas som skal gjøre valgene, og det er første gang han er i den prosessen. Det gjør jo kanskje at han tenker litt ekstra da, og gjør ting litt større enn det på en måte er. Samtidig så har han jo bare godt av å bli pushet til å gjøre sånne ting da. Det har ikke legget noen type føringer på hvordan ting skal være sånn på et overordnet nivå i forhold til hele platen. Men det er jo kjekt at ting allikevel soundlig henger sammen, sant? At det ikke er for sprikende det materialet som er spilt inn i forhold til hvordan det låter. Og at, ja, så det blir et helhetlig produkt da. Det er noe kanskje er ekstra viktig i forhold til den historien som disse låtene her har. Han gjør veldig mange kule og viktige avgjørelser. Så vet jeg at det blir bra uansett hvilken ende vi ender opp i. Altså, det blir knall. Så innenfor produsentarbeidet så var han veldig sånn, ganske sånn firkantet og hva skal jeg si, beinhard type som hadde sitt prosjekt i ditt prosjekt. På den andre siden så var han en enormt fin samtalepartner. Var ikke fremmed for å snakke om de dype tingene og aspektene i livet som gjerne dukker opp når man jobber i det kreative foraen. Så jeg opplevde han som en veldig kjærlig og inkluderende person. På den andre siden så var han en enormt kompleks fyr med et lag av uoppgjorte ting i livet sitt, og en god del mørke som nok jaget han. Altså han var ikke nødvendigvis en sånn veldig sånn lystig person, men han var en veldig sånn imøtekommende og åpen person for meg. Hæ? Åja! Nå sa de til meg at de fant ut at de egentlig hadde det de trengte. Så blir jeg litt bekymret. Jeg liker jo å henge meg opp i detaljer da. Jeg liker å på en måte være veldig opps på liksom, lufttrykk og vibrato og hva tid ting skjer og hva stemmetype jeg bruker og sånn. Men da er jo kjedelig. Altså, det rette svaret skal jo være at jeg bare føler og så bare kommer det, liksom. Og av og til gjør det da, men jeg liker å finne balansen da. Jeg og Jonas samarbeidet bra i går når vi gjorde Fire. Fire, fire. As the rain. Det er en slags frustrasjon og en slags aggressivitet i det, men innenfor mine rammer da. Altså, jeg er jo ikke en sånn her hissig vokalist, stort sett. Nå snakker vi effekter inni her. Sånn forsinket klanggreier. Så da handler det egentlig veldig mye om å bare prøve å være veldig pårytmisk. Sier oss ferdige med Fire, og så vokal på tura er det som står at. Call me to the center of existence. Call me to the feature of our now. Tingene med tu er at det har jeg hørt for meg mer. Altså, mer vokalharmonier kanskje i lydbildet. En litt sånn softere, at det skal smøres litt mer ut i lydbildet, og kanskje legge på litt tette akkorder og sånn. I'll figure it out in no time. I'll figure it out in no time. I'll figure it out in no time. Jeg synes det var fint det du var inne på I will figure it out. Ja. Prøv å være litt mer på guy-verser, kanskje? Ja. Rytmisk. Guide me to the center of existence. Guide me to the feature of our now.
Guide me to the moment of this hour. Guide me to the channel of her eye. Let's dance. These eyes tell a story of everlasting love. Altså, vi velger veldig ofte å reise vekk når det kommer til preproduksjonsfasen. Så vi bruker aktivt på den produksjonen spesielt da, det som i vår katalog heter Grandma's House, altså et hus vi har på Valen i Kvinnherren. Der vi har flere studieoppsett som vi setter opp i forskjellige rom, og vi sitter og har arbeidsøkter. Og så har jeg lavet en plan for hele helga, så de får et skjema på forhånd, hvem som skal ta oppvasken, og hvem som skal lage middag når, og sånn og sånn. Og så må det jo nesten nevnes at det var her vi spilte inn titellåten, 8504. Den spilte vi inn live. Oppe i loftstovet her. Og da er jo kanskje den teksten som jeg synes er vanskeligast å synge. Han er litt mindre sånn kryptisk. Så det, hvis du vet hva han handler om, så er det veldig lett å skjønne hva du synger om på en måte. Akkurat nå så har vi satt opp rommet sånn at vi har muligheten til å, hvis det skjer noe magi, så kan vi bruke de teikene. Inn på plata heller. No stop signs. Kan vi ta det inn til? 1, 2, 3, 4. It ain't always dreamy perfect. This life we live amongst our ourselves. No stop signs to warn of danger, no gods to protect our wealth. Some do mind they go through ruckus, some do heal them gets in line. Some rebel against their master, some do not reach the to save your in my heart. Men jeg synes det var veldig kjekt med de skrivestunden som jeg hadde på Valen for eksempel, og at vi samlet der og får gjort ting i lag, og ja, at alle sammen jobber med ting parallelt samtidig er jo fint. På den måten at da kan du kaste ball, du blir ikke så alene med utviklingen. Så det er en perfekt måte å jobbe på når vi lever det livet vi lever. Da. At vi kan bare øve hit. Grandma's House, Boblo. Frode og Jonas også, tror jeg, har brukt dette pianoet som er att med meg her til å skrive noen av linjene som jeg har brukt. Og jeg har suttet i denne stolen her og pugget tekster og lagt akkord, progresjoner og koringer. Og det jeg er mest fornøyd med, det er at dette prosjektet viser at Goldlog ikke står stille på noen måte. Det er på ingen måte en kjedelig plate, selv om den er veldig lang. Så musisk er den utfordrende og søkende og forskende. Du har et blindsignal nå, sant? Om jeg har, ja. Ja. Her er to. Uno mas. Perfection. Like silver and gold. Nå er det siste innspurt. Vi er antageligvis ferdig med gitar akkurat. Det eneste det mangler er more cowbell. En
some vocals. And some vocals. And thank you for call hvis vi får Kubi eller Jonas. Dere har rett. Jeg bare går hjem, jeg. Når han, Kristoff, figurerte og var del av et band som heter Y-Front på tidlig 2000-tall I Frankrike, og reiste rundt med flere store acts, gjorde support tidlig for Nine Inch Nails og Rammstein. Så de var en del av den scenen, og var på vei opp til å bli ganske store da, før bandet imploderte av uoverensstemmelser I mannskapet. Mm. Jeg har lagt en outro på Exit A som basically bare full vreng og full gnu, som bare egentlig ment som et svært skrig og et svært brøl, bare for å underbygge at låten handler om skikkelig, skikkelig kjipe ting, og så den ganske ned på låt ellers, og litt sånn sukkersød, men så kommer på en måte brølet til slutt. Han har lagt en slags outro der, der det bare plutselig åpner seg. Og så ligger det masse stemmer der, og jeg får synge mørkt og lyst, og jeg får gå lyst opp på slutten. Og da jo alltid litt spennende å stå I studio, og, for der tøyer det grensene veldig da. Og jeg husker når jeg satt ute på verandaen min hjemme og skulle liksom lytte gjennom den etter den var sluppet på Spotify. Da satt jeg med headset. Og når den biten av låten kom, outroen på Exit A, da fikk jeg den samme følelsen som jeg fikk første gang vi hørte Triple A, for de som vet hva jeg snakker om. Det liksom den faste avslutningslåten vår, som også har en sånn outro som flyter veldig der jeg får synge litt. Da fikk jeg sånn gåsehud. Og da jo litt deilig å få på egne ting, da. Jeg prøver også I noen av låtene å gjøre refleksjoner over hva kan det være at noen mennesker som strever velger den utveien kontra å gjøre en refleksjon som kan føre til at man velger å være I livet. Da. Så det har forplantet seg I noen låter som egentlig en låt, men som stukket opp I to eller tre. Ja, vi holdt kontakten, men så gikk det 10 år før vi traff hverandre igjen. Og da var han virket ok, men han hadde ulike utfordringer, som mange artister har. Så rett etter jeg traff han, så ble han syk. Og så måtte han gjøre en god del ting med livet sitt, så han flyttet ut av Paris der han bodde, og dro hjem til familien sin. I Strasbourg, og der prøvde han å få skikk på ting da, altså mindre rusmidler og mer yoga og altså. Så fant han ut at det gikk ikke mer, rett og slett. Så han valgte å gjøre ende på det livet han levde. Love After Dark. Nei, jeg husker veldig godt når vi var siste to dagene I Nexwing. Og det veldig rart, for da satt vi vel egentlig med to låter som var innspilt vokal på, og den ene var der innspilt tromme på. Og da måtte vi jobbe steinhardt for å finne opp et eller annet form for krutt. Så da la jeg inn litt sånn idé, utgangspunktet på mine skuldre, og så fant vi bare ut at nei, men den låten har vi lyst på et sånn type pianoinstrument, eller, altså en Rhodes, Fender Rhodes, mens den andre har vi lyst på noen flygelgreier. If you ask me for
spilte jeg feil med en gang, gitt. Vi har gjort ferdig låt nummer 23, og nå skal vi starte på den aller siste låta på 8504. Nei, det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det ikke sånn jeg teletakter, men du kan egentlig sette meg inn. Nei, ja, jeg bare veldig forfjamsa nå, kjenner jeg. Veldig forvirra. Bare prøv å forklare meg, så skal jeg prøve å ordne. Ja, men jeg vet ikke, altså, da må det være fra der som du satte meg inn etter munkekoret, omtrent. Nei, men jeg tror jeg vil inn når hun begynner å synge, ja. Nå er det bare jeg kommuniserer litt med han der inne. Så kan du være litt virtuos. Okay? Jeg har ikke noe ønske om å være virtuos på piano, for dette, det er jeg ikke i stand til. Nei, men det var en flip. Okay. Så bare spill så fint du kan. Ja, ja. Jeg kunne godt latt være. Altså, vi gikk så veldig langt fra at jeg ikke gjorde det. For det har kostet en god del. Men fordi at Jeg tror verden min hadde sett helt annerledes ut i dag hvis ikke jeg hadde gjort det prosjektet her. Er han hot, den der bassen, eller? Ja, det er ganske hot. Men på den siste, det var hårreisende, for da var vi, jeg tror vi var vel ferdige. Jeg var ferdig å spille inn bassen kanskje en halvtime før vi var på vei til flyplassen. Så det var ganske heftig. Men jeg hører jo også på plater at jeg kan ikke si det, for at det er blitt en utrolig fin låt, eller en fin produksjon, men jeg kunne jo godt tenkt meg å ha hatt et par dager for å sjekke ut diverse ting, og at det ikke er bare det første og det beste, altså. For det var nesten sånn, altså. Nå skal vi gjøre absolutt siste pålegget på platten. Bass guitar wraps it up. Ok? Hvordan ligger man tidsmessig? Nei, du har 4,5 minutter, kanskje. Neida. Nei, klokka er 3:10. Ja, ok. Ja. Så vi har 50 minutter. Ja, men det skal jo inn også. Ja, det skal, altså om 50 minutter så må jeg ha pakket kofferten, liksom. Ja. Men dette her går så fint. All right. Let's go, let's do it. Yes. Bra droning. I'll tell you all those things. Her tenker jeg. Der kommer den. Da tror jeg vi har det, da. Det har vi. Du var kjempegod nå. Takk for det. Det må du få med deg, Nada. Åh, jeg er helt skjelven. Jeg kjenner sånn, vi må bli ferdig. Helt skjelven. Da er alt. Da er alt spilt inn. Ja! Champagne. Vi håper for all del å få publikum snart. Men akkurat nå så er det, altså vi er blitt enige om at nå gjør vi den konserten her. Og så er jo første pri for oss nå å dukke inn i og gjøre plata ferdig. Men blir det flere sånne konserter, eller får vi snart se litt publikum sammen? Nei, da er jo opp til ærene, da. Da det ble pandemi, da passet jo egentlig greit med prosjektet, sånn som det var planlagt. Hva synes du om responsen fra salen? Ja, nei, det var jo spesielt. Det blir sånn der, hva skjer nå, hva gjør vi nå? Koronaen har jo vært med og strekt ting helt klart, samtidig som at det kanskje på en måte har vært deilig å få noen av låtene litt på avstand før en jobber med det, at ting modnes. Vi har visst hele tiden at dette kom til å ta tid. Vi har visst hele tiden at det skal være mange låter. Jeg mener vi visste før det ble pandemi at dette skulle bli et sånn liksom stort verk. Så det at vi har holdt
på med plater så lenge, altså at gnisten var for 4 år siden, det tenker det kan være både positivt og negativt, for det at du har all den tiden på det gjør at du har ganske mange muligheter til å ombestemme deg på et eller annet, eller prøve en ny ting, eller prøve. Men det kan også være en hemsko, for det at av og til så må du kalle deg spare for en spare og sette streg. Yeah, how are you doing? Great. Okay, yay. Skål for fun. Skål for fun. Hvordan tenker du Kristoff hadde reagert hvis han fikk høre denne platen? Jeg tror han hadde reagert på samme måte som han har gjort med de andre tingene han har hørt av meg etter at han produserte oss. Han prøvde å være veldig hyggelig når vi var nede i Frankrike med han sist. Og da hadde vi akkurat gitt ut den Black-plata vår. Og han sa det er en veldig fin plate. Kjempefin lyd, alt er bare bra i den. Men jeg klarer bare å høre på dine plater en gang, for jeg blir så deprimert av å høre på det. Det er alt for tungt. Altså, og han hadde nok sagt det samme. En gang til. Nå blir jo coveret, kommer jo til å se helt annerledes ut, men inni her ligger det 3 vinylplater. Ganske tungt. Og så blir det et fantastisk cover, som er designet av vår gode venn Carl Martin. Og så har det vært en enorm trøst for meg å vite det at det av smerte, både fysisk og psykisk, som jeg har gått gjennom, nå er festet historier som andre kan få høre på. All right. Var han kommet. Testpresse fra Tea Time. Så nå skal vi gå igjennom og bare sjekke at alle kuttene er riktige, og at det er balansert, og at ikke unge Kolstad har gjort feil i Q-sheetet. Og hvis du hadde lukta på hvordan Tea Time sender vinylene rundt, så lukter det rett og slett av suksess. Veldig spennende. Jeg har invitert gode venner og de som er nær oss og har erfaring med lytting på vinyl, som da skal komme og lytte med oss gjennom hele plata. Og det vi i bandet må sitte og lytte etter, det er om alle kuttene er gjort riktig, altså tidsrommet mellom låtene, og om frekvensene i masteringen på vinylen er gjort riktig fra ytterst til innerst på hver plate. Før man presser, så master man jo låtene fra til hver side, og da master man fra ytterst til innerst, og da blir det ett spor. Og dette må kuttes opp, sånn at du vet hvor en låt starter og stopper, og hvor den neste skal starte igjen. Og dette må regnes ut på sekunder der man vil sånn, få riktig stopp og riktig lengde på stoppene, og det er det mest man gjør. Og den siste, altså før jeg leverte fra meg Q-sheet, så ga jeg det til svigerfar. Og da hadde jeg regnet hele siden A og B feil. Så jeg er jo litt spent på om det, at platen er kuttet riktig. Og så har vi prøvd å få det til å stemme da, med minutter per låt, samtidig så det skal være et slags mønster i låtene, i rekkefølge, i historien, i rekkefølge, i titlene. Det er jo flere av låtene som er todelt. Da kommer listen 1-1, og så kommer det listen 1-2 på et annet tidspunkt. Det jeg på en måte har mest rak rygg for å hevde, det at selv om denne platen er 96 minutter, så finnes han ikke kjedelig. Det er ingen gjentagende elementer. Og hvis du finner noen gjentagende elementer, så er det med 99% sikkerhet en overveid begrunnelse
for det. Så det er fornøyd. Og hvis det er noen som reagerer på noe, så går det an til å gjøre et litt notat. Fordi at vår oppgave da, det er rett og slett at vi må ta de andre testpressene og høre på samme stedet på de andre om det er en feil på testen. Og det er da du gjør da. Du går inn i det der fuckings dritet der da, med alt som du står i, og folk rundt deg og sånt. Og da er livet. Det er jeg så jævlig glad for igjen, at du tar det på alvor da. Da var det gjort, og alt er greit. Du må skifte emblem på F og E-siden, men utenom det så er det good to go, right in the press. Jeg tror det å sette seg inn i den plata her, som man kanskje ville gjort med favorittartisten sin. Det er nok det som sparker denne plata i røya si. Altså, det er såpass, og det forstår jeg, altså, det er såpass uoverkommelig og arrogant å tenke at liksom, dette prosjektet burde alle høre på, og så gir man ut noe som på en måte kanskje ikke den hardeste Pink Floyd-fan hadde orket å sette seg og lytte igjennom. Men det er nå en gang sånn at det var sånn dette verket skulle være. Selv om det er kjekt å være i studio og sitte og knote for seg selv og tenke og produsere og sånt, så er det noe med å spille live. Jeg vil nok alltid være mer en livemusiker enn en studiomusiker, selv om jeg elsker å være i studio. Så jeg gleder meg veldig til vi skal ut og spille det. Og det er virkelig da vi kommer til å lære oss dette her stoffet etter å spille 10-12 konserter med det. Da sitter det bra på slutten, for å si det sånn. Men det er veldig, det føles godt å være ferdig med noe som jeg synes er blitt så bra. Og gleder meg til å slippe det løs. Alle impulsene som vi har hatt på den turen som vi har gått nå, altså, så har vi tatt med oss alle vannene og alle dalførene, alle værskiftene og alt vi har levd og observert de tre siste årene, har vi fått med på denne skiva her. Og nå som vi sitter her i Tea Time og har opplevd at det kommer en fysisk vinyl ut av en maskin, da, altså, vi har timet og lagt opp rasjonen av Quick Lunch akkurat godt nok. Nå er det tomt, så nå er vi klar for å puste ut, øve oss opp, lade opp ryggsekken på nytt og komme ut og spille for folket.